Og da, da det sånn da, at det jo ofte sånn for artister at de beste sangene kommer når det kjærlighetssorg og så videre. Jeg har dessverre ikke hatt så mange damer, så hadde jeg hatt litt flere, så hadde det sikkert blitt flere låter også, men jeg fikk hvertfall den her da. Og det endte rett og slett med at jeg skrev en, noe så sjelden som en kjærlighetssang på Hedmarks dialekt. Den ga vi ut i 2006, og den var jo egentlig ikke med for offentligheten, men etter at jeg viste den frem til produsenten min, så tvingte den meg, og en lang historie kort, så ga vi den ut. Det ble faktisk et sånn 10-årsjubileum i fjor, og da bestemte vi oss for å lage en sånn ny versjon, og det sikkert det minste her, han ble kanskje bare hørt den nye versjonen. Tilsammen så har jo det her blitt gått til både gull og 100 ganger platina snart, og blitt streamet 15 millioner ganger på Spotify. Så det jo en sang som kanskje noen her har hørt, det lov å være med å synge, hvis noen her kan Hedmarksdialekt. Hele tiden